denne presentasjonen handler om atomer. Den bygger på kapittel 1 i Tellus 9, læreboka som brukes i 9. klasse. Og det kapitlet heter Grunnleggende kjemi. Den tegningen man ser her, den oppsummerer på en måte hele presentasjonen. Den viser forenklet da, hvordan atomet er bygd opp. Det en kjerne I midten, nukleus, engelsk, som består av to typer partikler. Ene typen, proton, markert med P+, røde kuler her. Og den andre typen, nøytron, som nøytral. Og det bokstaven som brukes på den N. Rundt kjernen, ganske langt borte fra den, så surrer da elektronene, den tredje typen elementærpartikler, som de her tre kalles som fellesnavn. Der surrer de elektronene rundt I skall, I fast avstand til atomkjernen, I full fart. Elektron har da bokstaven E, og minusen står for at elektronene negativ. Det som blir tatt opp I denne presentasjonen, det først litt om hvordan man kom frem til at alle stoffer bygd opp av atomer, og så litt om den teorien man I dag har om hvordan atomer bygd opp.